alle sammen og velkommen til dette den panelsamtalen hvor vi skal snakke om hva som det gode liv I dag. Det bare å finne fram stolene sine, kjøpe drikke for å nyte det gode liv her og nå for de som trenger det og sette seg ned og slappe av. Vi Reidun og Kjerstin Gjengedal. Vi driver en podcast som heter Alternativ økonomi, og vi har ledet noen av samtalene her på Kokonomics. Alternativ økonomi det en podcast som vi startet fordi vi så at det finnes så mange gode initiativ her I verden som ikke får se dagens lys, eller som I hvert fall befolkningen rundt omkring I Norge ikke får kjennskap til, fordi at ikke de får plass. Fordi de store debattene tar så stor plass I dagens media. Så da tenkte vi at vi må gi dem en plattform hvor vi også kan snakke om de litt mindre initiativene som faktisk blomstrer rundt omkring her. Vi så også at vi hadde lyst til å lage en arena hvor vi kan snakke om økonomiske forutsetninger uten å nødvendigvis være økonomer selv, for vi tenker at det noe som det en forutsetning for samfunnet, det en forutsetning for politikken, men de store diskusjonene på en måte forbeholdt økonomene, og det tenkte vi at sånn kan det ikke være, fordi det påvirker mitt liv, det påvirker alles liv. Så for å få del den debatten, så ville vi også ta en plass. Og nå har jo vi da fått æren av å invitere noen av alle de interessante deltakerne på festivalen opp her for å snakke om hva som det gode liv. Noen av dere har kanskje vært på en debatt som var arrangert tidligere på festivalen om well-being economics, eller trivselsøkonomi, der noen land og områder I verden prøver å legge om sine økonomiske systemer til å legge mer vekt på livskvalitet, trivsel, og den tråden tar vi litt opp I denne debatten da, tenkte vi. Og vi skal rett og slett stille spørsmål om hva det gode liv for oss nå? Hva kan være et godt liv I fremtiden? Vi kommer til å få opp folk litt sånn som perler på en snor her, og vi vil nok måtte slå opp til engelsk på et eller annet tidspunkt når vi får opp engelskspråklige deltakere. Det tenker vi går helt fint. Så da begynner vi med Victor Norman som sitter her sammen med oss. Victor Norman, han professor emeritus I samfunnsøkonomi. Han tidligere høyrepolitiker og statsråd, og han har vært rektor ved Norges Handelshøyskole I Bergen. Ikke minst så han prisvinner av årets Kokonomic-pris. Hvor mye høyere livskvalitet fikk du av å vinne den prisen? Veldig mye høyere enn det jeg hadde tenkt å begynne med å si, altså det gode liv å få den prisen, for å si sånn. Men jeg har faktisk ombestemt meg. Jeg skal flåse det på en annen måte I starten. Det gode liv for meg ville være å være skipper på denne båten. Det var min guttedrøm. Jeg, sønnen av en dampskipsekspeditør Riser og vokste opp på brygga der, og alle kystrutebåtene som gikk der. Min drøm var å bli skipper på en av de. Den drømmen kunne jeg ikke få realisert, fordi at jeg farveblind. Derfor måtte det bli noe annet, så egentlig mitt liv en tragedie. men det var det flåste. Jeg tror ikke vi som økonomer har noen spesielle forutsetninger for å si noe om hva som det gode liv. Vår oppgave, altså hvis ikke noen sier at dette blir for enkelt, men vår oppgave å sørge for at folk kan få gode liv, og så må de selv definere det. Keynes, den store økonomen, skrev et essay som heter Economic Possibilities for Our Grandchildren. Og der beskrev han samfunnet når det var så kommet så langt at vi ikke behøvde ha noen materielle bekymringer mer. Det har vi jo nådd og passert for lenge siden I Norge. Og det typisk Keynes mente at da skulle folk vie livet sitt til kultur og samtale og alle de tingene som Keynes syntes var viktige. og det sikkert flott det, men jeg mener altså at dette noe folk må finne ut av selv. Så jeg har lyst til å si en ting til, og det, nå skal jeg være mye mer alvorlig. For hadde jeg sagt, uansett materielle forutsetninger, så, hva det, man sier, livet ikke bare en dans på roser, det altså en flaske med champagne. Nei, det ikke det. Altså, livet vanskelig for de aller fleste på et eller annet stadium. Jeg har hatt en multifunksjonshemmet sønn, jeg har han fortsatt, fantastisk kjekk ut. Men i de verste periodene da, vi lurte på hvordan det skulle komme igjennom det, så hørte jeg en mor til en tilsvarende gutt som ble spurt om hvordan klarer du dette her? Og så sa hun, sometimes we cope
and sometimes we don't. Og jeg vil si, det gode livet er de dagene man copes. Og for veldig mange mennesker, så tror jeg det er virkelig det som er det gode liv. Når de virkelig føler at de strekker til, at de klarer å ta vare på seg selv og sine omgivelser og sine venner. Og så vil livet aldri være bare sånne dager. Så forestillinger om at hvis vi bare gir folk gode nok materielle kår, så blir livet en dans på roser. Den må vi kvitte oss med. Mm. Men det vi kan hjelpe til med, det er at det ikke først og fremst skal være økonomien som skaper de vanskelige dagene. Ja. Men hvordan kan man det da når man er, hvis det gode livet er subjektivt, hvordan kan økonomene komme inn og lage en objektiv løsning? Ja, nå er det sånn bestandig at altså, økonomer er ikke spesielt opptatt av penger. Det er liksom en av de interessante observasjonene her i verden. Økonomer er opptatt av realøkonomi, altså varer og tjenester og alle de andre tingene som faktisk er det som skaper livet. Og så tror jo jeg at vi har ikke vondt av om vi blir litt mindre materialistiske og bruker litt mer tid på å lese Keynes og stille i haven og sånne ting, hvis vi på dødelig liv skal gjøre det. Jeg misliker det intenst, men det gjør ingenting. Og jeg tror kanskje vi har en liten oppgave i å si at målet med arbeid og innsats og sånn, er ikke primært å få en størst mulig pengepung. Målet må være å få et godt liv ut av det, og det er utfordringen. Vi kan gjøre den ene delen av jobben, dere må gjøre den andre. Du nevnte Keynes og barnebarna. Tenker du at det er en forskjell på det gode liv for deg som professor emeritus i dag og som har levd et langt liv og barnebarna? Ja, jeg er veldig jobbet. Det var det barnet da, men jeg har to flotte barnebarn også. Skal jeg være helt ærlig? Jeg tror at min generasjon har vært den heldigste generasjon som har levd på denne kloden. I hvert fall hvis man har vært så heldig å vokse opp i et vestlig land og helst et skandinavisk land og kanskje heller aller mest Norge. Mm. Hvorfor det? Vi ble født, for det første ble vi født, jeg ble født rett etter krigen, så vi var et gledesutbrudd i oss selv. Jeg vokste opp i en liten by på 1950-tallet. Og der var det, bortsett fra min bestefar som ikke bodde i byen, og som var uendelig rik, trodde jeg, hadde alle folk det like dårlig. Og det like godt. Så det var... Så det nærmeste, tror jeg, den lille byen noensinne har vært det klasseløse samfunn. Og så er det en by som var så lur at den aldri har hatt mer enn én skole. Så alle gikk på samme skole. Alle var medlem av de samme foreningene. Alle var medlem av de samme aktivitetene. Og det gjorde barndommen veldig trygg. Og så kom da at vi fikk full anledning til utdannelse. Det var ingen kapasitet. Det var køer hele veien da. Jeg var første del av det store kullet etter krigen. Mm. Så det var jo ikke studieplasser med en gang vi skulle ha det, og det var ikke hus når vi skulle etablere oss, og det var ikke sånne ting. Det kom senere. Men det gjorde ikke noe, for vi visste at det kom. Mm. Altså, vi hadde en grunnleggende optimisme. Vi hadde én ting som hang over oss, som jeg får håpe ingen generasjoner får etterpå, og det var trusselen om kjernefysisk krig, og den lå der som en sånn mareritt tanke hele tiden, men bortsett fra det hadde vi det eventyrlig flott. Jeg tror ikke og kan fremtidige generasjoner få like store valgmuligheter som oss, så får de det veldig godt. Nå går det jo samtidig veldig langt i å si at denne her følelsen av å være lik de andre er viktig. Ja. Og dette med ulikhet har jo vært et debattema på denne festivalen. Ja. Hvordan, hvis du skal prøve å se litt fremover langs den dimensjonen, hva tenker du? Altså, jeg tror vi har fått et betydelig klasseskille i Norge. Vi har selvfølgelig fått veldig mange superrike. Det er et problem i seg selv, men de gjør ikke heldigvis ikke så mye av seg, men vi kan le litt av det når vi ser på tv-serier og sånt. Problemet er at vi har fått et klart klasseskille mellom de som har utdannelse og de som ikke har det. Og så begynner vi å få et veldig stort klasseskille mellom unge jenter og unge gutter. Og jeg tror noe av de som har det vanskeligste i Norge i dag, er unge gutter uten utdannelse. Som føler seg misforstått, og som ikke har større problemer med å komme ut i arbeidsmarkedet, for arbeidsmarkedet er blitt et mye mer kvinnedominert marked, som ikke er spesielt flinke på skolen, og som ikke riktig
Gutter har mye større problemer med å te seg sosialt. Altså, vi er i grunn ikke sosiale skapninger, tror jeg. Og så derfor får vi veldig mange, mange problemer i den kategorien. Og så har vi jo fått større klasseskille også, da. Det er det ikke tvil om. Men det store klasseskillen nå, tror jeg, går mellom de som har humankapital, og de som bare har armer og bein. Du skal få lov til å sitte litt til, Victor, men vi har lyst til å få neste person på scenen, som er Hilde Sandvik. Hilde Sandvik, hun er journalist og redaktør, forfatter og stifter av Broen XYZ. Hun har også talkshow-vert for radioprogrammet Norsken, Svensken og Dansken, som går på P2, som sikkert mange av dere har hørt der. Her på Kokonomics så har hun ledet flere ulike programposter, som dere sikkert også har fått med dere en del av. Håper jeg i hvert fall. Men Hilde, du leder radioprogrammet Norsken, Svensken og Dansken. Har du fått noe inntrykk der av om det gode livet er annerledes i Norge, Sverige og Danmark? Det er vanskelig å si, men det er sånn jeg får masse tanker når jeg hører på Victor her også. Og, jeg synes, og det er veldig vanskelig å snakke om det gode livet uten å være personlig, tenker jeg. Fordi det å snakke om det gode livet for andre, det er jo en umulighet. Men vi hadde faktisk en ganske vittig diskusjon, nesten krangel på norsken, svensken og dansken, som begynte med at i Danmark så var det et leserinnlegg fra en lektor som rett og slett hadde sagt opp jobben sin, levde på dagpenger og skrev om det i Berlingske, og det ble spredt, lest i mange hundre tusen, og folk tok det til seg at han levde da et godt liv nå på dagpenger. Og dette fikk da dansken Hassan Preisler til å kjenne på sitt eget liv. Og der han hadde da liksom gått og brukt opp alle, altså han hadde liksom sått på fester og prøvd å digge seg inn på folk og var kun opptatt av å få sekser på terningen når han hadde teaterframsyninger. Og Åsa Linderborg, som er svensken, hun har bare kjent at dette gjorde sånn inntrykk, og Åsa sier: «Jeg har jobbat bort få äktenskap, ja, mina barn så mig inte, och Hassan, jag får frysningar på ryggen när du talar, Åsa.» Och jag bara kände, jag blev så irriterad. Och så måste jag bara säga, vet du vad, folkens, här sitter dere, är liksom väl 50 år och lever världens mest privilegierade liv. Dere har altså, dere har elsket kjærestene deres, dere har barn som er bare super på alle vis, kan gjøre akkurat hva dere vil i verden. Vi får lov til å møtes en gang i veka og snakke om akkurat hva man har lyst til. Hallo, liksom. Og grunnen til at dere kan det er fordi dere har gjort alle de andre tingene. Og det som er mitt poeng i det er at, eller som jeg også sa, er at altså, min mormor sto i kålåkeren den dagen hun fødte trillinger. Det var aldri noen hun sa, jeg har jobbet bort mitt liv. Altså, nei, det var ikke sånn, sant? Hun hadde ikke noe sånt annet valg enn å stå i kålåkeren før de ungerne. Jeg tror hvis jeg hadde spurt mormor, har du levd et godt liv, så hadde hun sagt, Gud har velsignet meg med et rikt godt liv, hadde mormor sagt. Sant? Og det sier noe for meg, at for meg så blir det en sånn tulledebatt. Og det som er det viktigste, hvis jeg har mulighet til bare å si en ting om hva jeg tenker, som er utelukkende personlig, er at det gode liv handler om å ta valg. Og veldig ofte så er det sånn at en tar ikke valg, og så klager en over at en har et dårlig liv. Og så er det ganske mange ganger en ikke har et valg, altså selvfølgelig. Og det er mange ganger en sitter i situasjoner som en ikke har valgt selv. Men det en kan, er en kan allikevel ta noen valg. Og jeg har venner som bor i store hus som de betaler alt for mye penger for. De trenger ikke alt den plassen, helt ærlig. Det går an å flytte til en mindre plass. Og det er noe der jeg synes det er mest umulig å si høyt. Men jeg er blitt så gammel at jeg sier hva jeg vil. Det setter vi jo pris på. Du lærer, Victor, kjenner du igjen? Ja, jeg kjenner meg veldig, veldig mye igjen i dette. Nå, i tillegg, så jeg har tatt noen valg i mitt liv. Men det verste som finnes, jeg måtte ta valg. Altså. Det, ja. Vi må huske på en del av det gode livet er å slippe å ta valg. Ja, men da må du slutte å klage i mitt. Ja, men det gjør jeg da også ikke. Jeg klager ikke, jeg har det fantastisk. Jeg sa ikke til det, men veldig ofte så er det sånn, ja. Altså det å ikke ta et valg er også et veldig stort valg.
Ja, og det er veldig fint. Og liksom, jeg valgte å komme tilbake til Norge. Det er et av de viktigste valgene jeg har truffet. Så flyttet jeg, fikk jeg jobb i Bergen, og så tenkte jeg, nå skal jeg bli her til jeg finner på noe annet. Ja, det har jeg liksom ikke klart å velge å reise fra Bergen en gang. Du er jo i riset av hele verden. Ja. Så på en eller annen måte også, noe av det gode liv er at du ikke tvinges til å ta valg hele tiden. Du kan faktisk flyte litt hvis du har lyst til det, og det, noen av oss liker det altså. Ja. Hva med å prøve å bare håndtere det som, altså hvis det gode liv, hvis du lar livet skje med deg bare, ja, ja. Og prøve å håndtere det, er det også en form for et godt liv? Ja, det, egentlig må vi jo det. Altså, de store tingene som former livet kan vi ikke gjøre noen ting med. Og da må vi, noe tror jeg, livskunsten, det er ikke noe livskunsten, altså, men noe av livskunsten er å si, ok, vi er her i dag. La oss gjøre det beste ut av dagen, og vi behøver ikke liksom hele tiden lage planer for hva vi skal gjøre. Dette er en evig debatt i heimen for øvrig da, for å si det sånn. Men jeg driver altså litt av gårde, jeg må si det, og jeg liker det. Ja. Men det er jo også en serendipity som jo er et nydelig, det fineste ord jeg vet om i hele verden, tror jeg. Som er jo på et vis at ting kan bare også skje. Plutselig så åpner det opp. Er du moden og åpen for det, så kan det skje. Men en venninne av meg, som, dette er kanskje min store ledestjerne i livet, en veldig god venninne som vokste opp, hun vokste opp i Afrika, men med norske foreldre, også, men hun har bodd i Afrika store deler av livet sitt, og har pådratt seg en tropesjukdom som gjør, som er mesten som HIV. Noen ganger, og gjerne flere ganger i året, så blir hun så syk at hun kan dø av det. Og hun kunne vært uføretrygda for veldig lenge siden, og har valgt å vie livet sitt for, blant annet sånn som meg da, som hun tar hånda med og drikker champagne sånn av og til. Men ellers for veldig store deler av, altså jeg tror hun fører en landsby, altså hun gjør enormt mange ting. Men hun sier en ting som er, det er to ting som er rettesnor. Det ene er, uansett hva som har skjedd med mitt liv også, altså det har ikke akkurat vært en dansprose, så sier hun, altså det er noe med å holde hjertet varmt og åpent. Insisterer på å holde hjertet varmt og åpent. Og det andre er, hun sier at folk som ikke forstår at livet både er fantastisk og jævlig, kan jeg faktisk ikke forholde meg til. Og det gjør det jo lettere å akseptere både krisene og det gode livet, da, hvis man klarer å omfavne begge deler. Kan du si litt, du synes det var vanskelig å si hva som var det gode livet i Sverige og Danmark, men hva er det gode livet for deg? Det er jo, i dag for eksempel, så hadde jeg først mulighet til å sitte opp på scenen og snakke med blant annet dere, og masse interessante folk som jeg får lov til å stille all verdens spørsmål til. Og så går jeg rett ut på gata, og så går jeg rett inn i ei som har vært holdt et foredrag om en afrikansk forfatter. Så sa jeg, egentlig så skulle jeg nå ha vært i bursdagen til min nevø på Stokka, men jeg skyver det en halvtime, så får jeg dyttet inn et glas øl der, sånn at jeg kan komme, så ber jeg da min bror å hente meg sånn en halvtime senere, så får jeg med meg da, og får være i den med nies og nevø og foreldrene mine og sånn. Og så kommer jeg her og kan snakke om det gode liv. Og det er sånn, det er mange valg i løpet av en sånn tid, og det er kanskje på et veldig egoistisk nivå, men for meg så er det å ha mulighet til å snakke med folk som kan så mye, og ser så mye, det er det rikeste jeg vet om, rett og slett. Ja, jeg er enig i alt det du sier der, men så må vi ikke glemme altså, at hvis ikke vi klarer å få gode liv, så burde vi skamme oss. Ja. Altså, det er så til de grader. Vi sitter her i en privilegiert gjeng. Jeg skal ikke snakke for alle. Og har hatt muligheter som, jeg synes, som ingen andre i verden har hatt før. Og så bor vi i det beste landet i verden. Det er jeg overbevist om. Så hvis ikke vi klarer det, så burde vi i grunn legge oss med nesa opp i været med en gang. Enig. Flott, vi skal si takk til deg, Victor. Du kan få lov å gå og sette deg, og så kaller vi opp Kalle Moene som sitter her. Kalle Moene, han er også professor emeritus i samfunnsøkonomi ved Universitetet i Oslo.
Han er fast deltaker på Kokonomics på det... Det er Victor også. Ja, det er det flere som er. Og Hilde. Det begynner å bli en god gjeng som er blant de faste deltakerne. Og vant også Kokonomics-prisen da, for 2 år siden. Han fikk den først. Og var første mann som fikk den. Så den henger ekstra høyt der. Men Kalle, du har jo da i år som alle andre år på Kokonomics løpt fra debatt til debatt, holdt innlegg etter innlegg uten tid til å forberede deg fra det ene til det andre. Man kan jo nesten få inntrykk av at det er det gode livet for deg. Ja. Stemmer det? Det vil si, jeg skal ikke være så veldig personlig, men det gode livet er å være travel. Det er veldig viktig. Jeg også føler at det... At det er noe som er viktig, det kan jo være at evnen til selvbedrag er ganske stor, men min også, men det er det helt viktig. I tillegg så er det et enormt privilegium å treffe folk med varme hjerter og kalde hover. Det er alt for mange som har kalde hjerter og varme hover. Men her er det et veldig utvalg som har akkurat den fine kombinasjonen. Med, sånn at det er spesielt. Og det betyr ikke at de er enige, tvert om. Det som forener i de varme hjertene, men jeg kan jo ha forskjellige meninger om hvordan det er det beste. Treffe andre med kalde hover og varme hjerter. Så snakket du om å være travel og at det er et godt liv, men det gjelder kanskje først og fremst deg da. Nå er mange snakker om tidsklemmer, og vi har hatt en debatt tidligere på festivalen om 6-timersdagen, at mange hadde satt pris på å være kanskje litt mindre travle. Men nå er vi tilbake igjen til disse her individuelle preferansene, men du liker altså å være travel. Ja, og jeg har også hatt... Jeg har en jente på 19 år, og det har bare vært gøy med å være travel med henne. Så... Skal jeg si en annen ting som er viktig? Skal jeg være økonom? Og det er motsatte råd som alle økonomer gir. Men dette er oppskriften for dere alle. Så lytt etter. Dette er oppskriften for hvordan du skal få det gode liv. Det er å ha lave faste kostnader og høye variabler. Det er oppskriften for et lykkelig liv. Jeg er helt enig. Og det er noe med det også, da, å ta sånne valg, for eksempel da, og prioritere, for det jeg synes hører veldig ofte, for eksempel sånne setninger som, og jeg må innrømme at ord som tidsklemme har jeg fullstendig allergi mot. Og da er vi tilbake til de valgene igjen. Det betyr ikke at det er av og til for mye og alt mulig. Ting er for masse. Men da er jeg tilbake til min, holdt jeg på å si, mormor. Hun klagte aldri om at ting var for mye. Og så tidsklemme bare ikke bruk et sånt ord, jeg får ikke nærheten av meg. Og det andre er jo at nettopp de valgene du kan ta da, for eksempel det å flytte til en mindre plass og få lågere faste kostnader og høyere variable. Altså det er valg. Og når folk for eksempel sier at nei, dessverre ikke oss, så var det sånn, vi hadde ikke råd til at far kunne ta fars permisjon. Så tenker jeg, jo du har det, men det er jo noen valg i det som du må ta. Vi har lagt et samfunn der hvis vi tenker, jeg kommer til å ha antageligvis bli minst pensjonist, men det er mitt eget valg. Det er virkelig mitt eget valg. Og det selvfølgelig kunne jeg ha mange ganger opp gjennom livet sagt, nei, jeg har ikke råd til, blant annet så gjorde vi sånn at far tok, selv om jeg ikke kjente så mye, for jeg var frilanser da, far tok et halvt år ekstra ulønnet permisjon med begge ungerne, for det vi valgte å gjøre det. Det er veldig dumt, sånn i pensjonsøyemed og alt mulig annet, men det jeg er helt sikker på, det er en av grunnene også til at det går noe greit, holdt jeg på å si. Jeg tror jeg ville ikke være hjemme med meg når jeg var liten. Det. Og det er ganske kjipt å leve i 67 år under trangekår for å få det bra som pensjonist. Ja, det er det vi vet jo ikke. Altså, vi vet jo ikke hvor lenge vi lever. Og jeg synes jo hele veien at det er mange rundt... Altså, vi vet ikke det. Hva skal man så bruke disse variable kostnadene på da, hvis man skal ha det godt? Ja, det er det som er poenget. Mm. Og så er det også oppskriften til et godt liv, det er å vinne fotballkamper for Brann. Det har vi hatt veldig lite av i år, altså. Så det er også en knappeskode, men nå kommer det til å skje i morgen. Da slår vi Vålerengen, og det blir fantastisk.
Men bare kjenne, og det har noe med det som er poenget. Det er en veldig rar ting. Jeg har gått på fotballkamper siden jeg var 9 år gammel, og jeg klarer ikke å la være. Jeg kan til og med reise på fotballkamper, og datteren min har vært med. Men det er noe med, det er også det å oppleve de gledene sammen med andre som har det, som har samme sykdommen. Den gleden som det er, og det kan du godt ta videre også. Det er mange ting i kollektivet som er mye bedre enn individuelle ting. Altså det er en glede delt, en dobbelt glede, og en sorg delt, en halv sorg. Og det er noe med fellesskap og sånt, som er veldig undervurdert, og veldig undervurdert i økonomi. Vi har veldig opptatt av individuelle incitamenter og insentiver for liksom individets adferd, men det er jo de kollektive incitamentene til å ha ordninger som gjør at du får de doble gleden av å treffe andre gale barnfans, og andre som kanskje har de samme interessene, eller hva det måtte være. Men det er den fellesskapsfølelsen, det tror jeg er viktig. Og hvem skrev om dette? Adam Smith i 1759. Og alle tror Adam Smith var en kald jævel, men han var virkelig en med varmt hjerte, og skrev om disse tingene, skrev veldig mange ting om moral sentiment, som hvordan det gode liv var. Og han var jo ansatt som moralfilosof mer enn som økonom. Hans første stilling var som moralfilosof i Skottland. Okay, men har økonomifaget glemt dette da? Eller finnes det en mulighet for å måle lykken ved fellesskapet? Ja. Det er du som ikke har undersøkt det. Det er veldig privilegium at du spør, for da kan vi klare disse tingene opp. Ja. Det mente ikke å være polemisk. Det er mange moderne økonomiske framstillinger som skriver om det lykkelige liv. Og noen som skriver om the joyless economy og disse tingene. Happiness er et viktig begrep i økonomi. Av og til litt, en gjør det akkurat som happiness er en ting, men det betyr at det er interessen til stede for disse tingene. Aspirasjoner er en ting i økonomisk teori. Aspirasjoner er jo en veldig fin ting, kan være, men det kan også være veldig frustrerende hvis gapet er for stort. Du har lyst til å komme et sted opp i åsen så du aldri kommer. Og det er jo det negative med veldig, veldig mange. Jeg pleier å se på venner, så første inntrykk jeg så på venner, først ser jeg bokhyllen. Da ser jeg hva kommunistpartiet de medlemmer har. Og så ser jeg hvor stor sofa de har. Hvis de har veldig stor sofa, så har de tenkt å flytte opp i Åsen. De skal ha en større leilighet. Vi kjøper en litt stor sofa, så skal vi opp i Holmenkollåsen. De to tingene, hva slags kommunistparti du er medlem av, det ser du i bokhyllen, og så den store sofaen, det er aspirasjonene opp i Åsen. Men det er alt for mange som har for mye aspirasjoner altså på det området, tror jeg. Hva vet jeg om dette, men de tingene er også dekket av økonomisk teori. Og jeg tror at oppskriften for et lykkelig liv for folk som er veldig kritiske til økonomer, det er å av og til spørre sånn som du gjorde nå, er dette glemt av økonomer, eller er det der? Og det er der. Og det er ikke sånt det er glemt, men det er ikke alltid husket på, vi kan godt minne hverandre på det. Hilde, du ville legge til noe? Ja, nei, for det at hvis vi snakker om dette inn på forskning, så finnes det jo lykkeforskning, og den har jo pågått lenge, og så kan den diskutere det opp og ned i mente, og der plasserer jo ofte de skandinaviske eller nordiske landene seg veldig langt oppe, da, og det er jo ikke så rart med de materielle forutsetninger og så videre, men det er ikke bare det som av liksom speiles der. Men det som er liksom interessant er jo liksom de forskjellene da mellom Norge, Sverige, Danmark når det gjelder det. Da går det an å se på hva er det som er nesten nasjonalord. I Danmark er hygge, det er det store nasjonalordet, og det er til og med inne på en sånn verdikanon som danskene har lagt. Det er hyggen, det skal du gjøre når du er dansk. Hygge, og så er du altså frisinn og hygge, det er dansk. Men den hyggen er ekstremt autoritær. Du må hygge. Og hyggen er også veldig insulær. Altså det er sånn, hvis du er ikke dansk og flytter til Danmark, så tenker du, å, de er så hyggelige. Nei, de er ikke det, for det er at danskene går og hygge, og da må du finne på noe annet. Vi har kos, og kosen er jo kanskje litt sånn mer sånn ullen når du sitter foran peisen og sånt, mens i Sverige så er ordet lagom det som er liksom det store ordet. Og lagom er sånn mellommjelk. Det er sånn helt passe. Altså, det er jo ikke noe hyggelig. Det er ikke noe hyggelig i det hele tatt. I Finland så er det kelserikennit.
Vet du hva det er, Kalle? Nei. Kelser i Kenneth, det betyr å sitte og drikke deg full i bare trusen. I bastuen. Jeg har også en erfaring med å drikke seg full uten truse, faktisk. Og det var invitert på med en finsk familie til å feire midtsommer i Finland. Jeg bodde i Finland i periode. Så var jeg med Timo og familien hans. Så kom jeg ut og ut der. Og så, da var jeg enda mindre enn jeg nå. Og ikke 30 år. Og så kom den lille tullingen meg ut til den utvidede familie. Og da skulle alle gutter i badstu. Og så skal jeg lære dere triks. Oppskriften på et nytt og lykkelig liv. Så skulle vi drikke vodka naken i badstuen. Og det er livsfarlig. Men du kan bare gjøre triks, for når du sitter i badstuen, så kan du bare la det sildre ned. Det lukter fyll av det, og alle sier, og har du sett han den der nordmannen, han tålte noe enormt. For jeg var like danset hele kvelden, hadde det kjempegøy. De var dritings før klokken var 12. Så jeg fikk jo danse med alle konene deres, og bestemødrene, og hva det måtte være. Men det skal jeg si noe, vi hadde en Torben Andersen, og vi arrangerte en konferanse mange år på rad i byen Ebeltoft, det er der idiotene kommer fra. I hvert fall sier folk at Ebeltoft er det stedet idiotene kommer fra. Og der hadde de en bar med ikke tilfeldig navn, den heter en skeve bar. Og der for det første så hadde de et opplegg at du betalte ikke per øl, men når du gikk ut av baren så sa du hvor mye du hadde, sant? Og alle, vi er jo sånn, sant? Du sier, nei, jeg har 8, sant? Du skrøt jo på det, så det var kjempetips for de som drev baren, for alle skulle liksom skryte av hvor mange øl de hadde drukket. Men det skal vi si, det som vi kunne studere, det var nasjonale forskjeller. Jeg kom på den hele tiden, nasjonale forskjeller på hvordan folk går på bar. For her var det masse dansker selvfølgelig, svensker, finner, amerikanere, tyskere. Jeg skal ikke ta hele gjengene. Amerikanerne gikk først hjem. De tok en liten øl, og så gikk de hjem på hotellet. Svenskene, de ville være som amerikanerne, så da tok de også en første øl, og så gikk de. Så etter en stund, så gikk fillene, det vil si ikke helt, de gikk ikke helt, men de måtte gå, de måtte forlate baren. Og de som satt igjen, det var engelskmenn, og dansker, og nordmenn, og de hadde det kjempegøy. Men jeg tror det er veldig forskjell, det er veldig forskjell på de tingene. Jeg tror svensker er de dårligste til å kose seg på bar. Flott. Tusen takk til deg, Hilde. Da skal du få en applaus på vei ut. Mens vi nå bytter språk, og så kan Rita Aldridgeto komme på scenen. Rita, now we're changing language. Yeah, sorry for that, guys. Yes. She is visiting Coconomics from Citymaker Amsterdam. She's a social entrepreneur, and her interest started with circular economy. But when she heard about donut economics, she fell for it completely and is now working with how to implement donut economics in Amsterdam. And here at Coconomics in Stavanger, she has been responsible for carrying out a seminar about donut economics today, actually. Yes, yes. Are you happy with it? I am. Yeah, very nervous about it and thankful for, I call it, the crew that helped me. Kalle was part of it. Anna was part of it. Jacob was part of it. You know, there were more people. I was one element. Yeah. So we have been discussing the good life in Norway, Sweden and Denmark. And funnily enough, it involved seemed to involve a lot of alcohol. Yeah. You come from Amsterdam. I know that lots of people go to Amsterdam to enjoy the good life in the sense of, you know, alcohol and other substances. Yeah, exactly. But for you who lives there, what would the good life in Amsterdam be for you? I think actually the good life for us is that we really cherish this city. I think Amsterdam is a unique ecosystem. It's quite pretentious. We think we are very important. Like I think usually the Dutch think that they are very important, but we are a village still. It's super small. And that combination of being both a village but also a metropolis, I think it's something that we kind of like to keep.
So we want to do everything that is important in the world and be part of different movements and be first, like for instance, saying that we are the first donut city in the world. But we also like the small scale and being able to not be too bothered with too much tourism, although it's a super important sector of our economy, of course. So there's a bit of ambiguity there. But yeah, we like complex, I think. Mm. Yeah. Kalle, you have carried out lots of studies in other countries where people have less of an opportunity to find a good life than in Norway. Do you think we can, going forward, do you think we can conceive of the good life in Scandinavia or in Norway as isolated from the rest of the world? No, we can't do that, but we shouldn't be too sort of... People can enjoy life in Africa enormously. And they smile a lot, they are happy, they have less material goods. And if at least if they can sort of have... keep away from starvation, and if the man in the household is not drinking too much, which is a very African problem, then you will see a lot of happiness and real shared happiness. What many people do, they warn against contacts with poor people because they think they're dangerous. I never met any poor person who is dangerous, never. So they, in Tanzania, for example, the hotel said you cannot, every morning I run out on the beach and away for an hour or so. They said you can't do that. There were many poor people there. But they were the nicest people, of course, on the planet, just so, as an example. You never, aggressive people are very rarely among the poorest in any country, I would say. At least it's different. So in Tanzania, they invited me. We came for the 10th day, and then they invited me on board on the boat, and we went out fishing for a whole day. I should have actually been on the conference, but but this was much more... as I think, trust poor people, because they're very often extremely kind. And they will even share what little they have with you. And of course, we have to do that. An insult is not to do it. So Rita, one of the foundations of donut economics, actually, donut economics is a buzzword, and we have been having this seminar at this festival and everything, but maybe there are people in the room who don't know about it. Could you explain it just briefly? Yeah, there are different ways to explain it, really, but my preferred way to explain it is that we want to work on a society and an economy where everybody, and it relates to, I think, the answers that were given before, where everybody has can live a life with dignity, with opportunity, and a sense of community. And that's my favorite definition of the donut. And the way we do that is that we meet the basic needs of everybody. So that's the social foundation, the inner ring of the donut. But we do it in a way that doesn't exceed the planetary boundaries. So we keep the balance with also the bigger ecosystem that we are embedded in. And one of the basic principles of donut economics is that you should look at how to build this model in your local community, but also with an eye for how your own actions impact people in other parts of the world. So how do you do that? Easier done on a personal level than on a more, let's say, national level or even in a community level. And so I was a fan, as you mentioned before, of circular economy, which is kind of also like still of like a disconnect because it's about materials flow. But the donut economics is something that I really embrace because it talks about more radical stuff, actually, but it's not still recognized as being radical. I think not talking only about regenerative economy, but about a distributive economy is super radical in a sense. But also when it comes to these lenses, you can look at it from a local point of view. And then also it's easier because it's visible, it's tangible, you can really define it. But you also need to think about it in a global point of view. And that is much more difficult because we are people of convenience. So just give me the product, just give me the service, and don't let me think about what is behind that product, of what is behind that service. And
and reconnecting again with just that principle of the things that are not, they don't poof, just magically end up in the shelves in the store, but there's a story behind it, is something that we need to work on again. And we need to start telling those narratives before we can actually think about it and then rethink it. So for me, it's easier. I try to be a conscious consumer. I try to do everything in my individual power. But there are things that also I cannot manage. My Achilles heel in that sense is, for instance, plastics. I have a single household. I am on the run. I'm on the go a lot. So the convenience factor of just buying things in the supermarket that are prepackaged and are packaged in plastic usually is something that I need to work extra on. So nobody is perfect. So I do my best, and then also by being opening up conversations about it, like for instance here at Coconomics, and showing an example, I hope that others will follow suit and that the movement becomes Mm. And also because, I mean, considering the story behind every single product you buy or interact with, it's just not possible, is it? There are not enough hours in the day to do that. Yeah. It's time consuming. And I think perhaps, you know, the most scarce resource and the one that we need to manage the most also for our own happiness is our time. That's the most valuable thing. But the nice story perhaps is this outfit that I'm wearing. I bought it here locally. You did? Yes, I did. At a second-hand shop here in Stavanger Center. And the funny thing about it is that 5 minutes before I stepped into that shop, I went to buy a coffee and a sandwich. And that was calculated back to euro. That was 17 euros and 50 cents. And this whole outfit, the sweater and the trousers, was 18 euros. But I thought it was really funny. Kalle, you took part in the seminar today. I'm not sure how much you have been working with donut economics in your life before or up until now, but do you think it would be possible to implement donut economics in Norway? I think it's a little bit, I think the donut economics is more an illustration of basic principles that have been known for a while, I would say. It's a very successful illustration of it. I wouldn't call it a model. I think that's a little bit exaggeration. It's an effective illustration of some of the conflicts of choices, of if you like, on a broad scale. And it is... So the basic principles in the book, I read the book, which I really recommend. It's a really good book. Were also contained in the UN report from 1987, Overcoming Future, where so the UN Commission headed by Gro Harlem Brundtland, which I think have a bad reputation, too bad reputation. I think many of the things that they discussed there sort of come up again now, and they didn't have all the recipes, and movement, I would call it, either, but they pointed at many things that are important. And of course, these are, you can't go beyond the donut. For me, just the picture of a donut, it doesn't, It sticks in my finger. And that's not the picture I like. But since others like it, they won't. So you can't change your name. So I would say one thing. I have to leave pretty soon. And you know you're going to throw me out. There are many economists like her. So she's not the single one. There's one that Victor knows the father of. And I know both the father and son. His name is Jean Dres. So I've known him for a long time. The first time I met him, then he came to Oslo and it was -7. And he came in sandals. I said, we can go home to me. I'm sure we can find something that you can wear. So you're not freezing. In India, we go in sandal. He's not Indian. He's Belgian. But I visited him back in London. Then he was teaching at the LSE, a very prestigious place.
And he said, I'm sorry, I can't invite you home because we are just thrown out. They were squatting. So he was living in a park when he was teaching at LSE. Later on, he tried to fight his way to become an Indian citizen. That's very difficult. If you're a Belgian, to be an Indian citizen, very difficult. Many people think that nobody will live in India, but try. Try to get a citizenship in India. It's very difficult. After many years, he succeeded. And now he is the father of many social reforms in together with Amartya Sen. But he has done the basic work. For example, the big employment program in India, very successful, very important for women, poor women, 100 days guaranteed work for minimum pay. Very progressive thing, but he's sort of putting others in front of himself, squatting in London, living like a very poor person in India, but doing tremendous good things together with a group of people, of course. He's organizing social movements for these things. And I think I said this to her earlier today, you have to look more on other movements that have been all over the world that have similar ideas. The donut movement is a latecomer in the game. And then you have the advantage of learning from some of the mistakes that others have done, but you can also learn from the good things. I have to go. Yes. Thank you very much. Okay. Rita, you can keep seated, and I will welcome the last panelist today, which is Tone Smith. Tone Smith, hun samfunnsgeograf og økologisk økonom. Hun sitter i styret til Rethinking Economics, som en organisasjon som jobber for mangfold i økonomifaget. Og i dag, Tone, så har dere sluppet en bok sammen med Rethinking Economics, som heter Økonomisk tenking, et bidrag til mangfold i økonomifaget. They just released the book today. Yeah. I understood. And Tone, yeah. Congratulations with that book. Thank you. How is it releasing a book? Is that a typical good life? I don't. It's the first time I've released a book, so it was really a great experience with a packed room. People were rejected at the door. It was really, really nice because it was a long project, twice as long as we had planned, and we had a good reception. We had great people who commented on it, like Victor here, and we had a very nice discussion. Yeah, it was definitely part of the good life. It's the first time I've experienced that part of the good life, yeah. So when we talked about the good life a bit earlier, Kalle mentioned the big sofas and the wish to settle higher on the hill and everything. Is there a difference between, the basic needs that is part of the donut, the basic needs that people need to have fulfilled to be able to build a good life on top of that, and wishes, what we wish for, which can basically never be fulfilled, because if you get your wish, you will just, wish for something else. Which of those are more necessary to a good life? Now I need to say that I also... yeah, so you said I'm an ecological economist, but I'm also part of the degrowth movement internationally. And one of the big things that this academic field and this movement works on is exactly this distinction between needs and greed or wants or and the necessity that we talk more about it and that we make this distinction also in how we form our economic institutions and our social institutions in general. And the degrowth literature in particular points out this fact that there are basic needs which are absolute. We can discuss exactly where the limits are. But beyond that, when we live in a growth society, what we are actually conditioned to is to think that everything has to increase and grow all the time. And it's not because we necessarily become happier by it. In the end, we probably realize that we don't get happier by just wanting more and better. And so this distinction is very important, but it's
But we are not really taught or helped to live a life taking that distinction into account. Mm-hmm. I think it's definitely not in the economy, right? Because the economy is sort of built around. It's definitely built on, on our wishes and not necessarily our needs. I mean, there's no lack of money in the world, but there's definitely a lot of people who have their basic needs not fulfilled. Yes, and there is no distinction in mainstream economics between basic needs and other needs. There is just utility, and this is the only scale. I like to think about Maslow's pyramid in this context quite a lot. There is this basic, you know, the foundation that everybody basically needs. Those are needs, right? And thinking about things like self-realization and self-actualization are a luxury, and we need to acknowledge that. But they can be two things. And actually, in some of the talks that Kate has, she flattens the donut like a plate. That's Kate Raworth. Kate Raworth. The woman who created the donut. Exactly, yeah. The donut economics. So the donut is not only about talking about these needs and talking about... she actually doesn't like to use the term degrowth a lot. She's agnostic about growth because it's just creating an awareness that there are boundaries. There's a boundary for our society and how we design our societies and economies that is both from a social perspective, there's this muscle of foundation and from an ecological perspective. But if she flattens the donut like a plate, she actually talks about, and when we then all are in the dough of the donut, we can spiralize up and we can start self-actualizing and start with the self-realization and really harvest all the creativity that people have and pursue dreams and pursue innovation and pursue art and pursue the things that we love. You know, and another model I love to refer to is the Japanese model or concept of ikigai that I don't know you are familiar with. No. It's an amazing model that talks about four dimensions. It talks about what are you good at? I started my career with doing what I was good at, got paid for it, but it wasn't fulfilling. So the second dimension that they then put in is what does the world need? So I then started searching for my purpose and started working more on donut economics. So I did what I was good at, did what the world needed, but was not making any money anymore. So then I shifted again and did the third dimension. What pays? So what can actually make sure that I can have a basic income, even if I have to organize it for myself? And now I'm at that place that I organize my basic income. I do what the world needs. I do what I'm good at. And still I'm not fulfilled because what was missing? I was not paying attention to what I love. And for instance, what I love is making music. That was my first love when I was a child, but I never pursued it. And so just recently I decided to, on my Saturdays, take lessons in singing and piano. And for the first time at my age, I'm 48 now, I'm pursuing what I love as well. And ikigai is this intersection of doing what you're good at, what the world needs, what pays, but also what you love. And in the middle is your bliss, is your reason for getting up in the morning. Tone, this sounds really nice. I like it very much. But there was one thing that I thought, because I was planning a few things to say, and one thing that missed a bit, although it was kind of indirect, is when you talk about what the world needs, I think it resembles a bit the wish for meaning in life, which I think is really important. So maybe it's between love and what the world needs, but to not just have a job, but to do things that you think are meaningful and live a meaningful life is really, to me, the key for a good life. So it's not so much, but of course the structure, the economic system and what it, for example, allows Norwegian people, the freedom it allows you, is important to live a meaningful life, but it can also inhibit the meaningful life because you get so much pushed into a specific way of living. All the things that were discussed earlier by Hilde, people think they need bigger houses than they really need, and you need to have a specific job or you need to make a career and all these things.
And the meaning of it all is really lost. So I think the word meaning is really key to the good life. And finding the answer to that by doing a transformational journey and looking inwards instead of outwards. I saw this interview. It was actually about a Danish couple in Denmark. And the young woman was stressed because finding balance, which is important in Denmark, became a chore, became something that she had to do. She had to show that she has it all, you know? And that is a problem that I think a lot of, especially young women or women in general feel. They have to be a good mother. They have to have a career. They have to have friends. Everything needs to be included in your life. But again, our most scarce resource is time. And also for me, it has been a realization of you have to choose and you have to be comfortable in your little piece of the world and acknowledge that it's not on your shoulders to change everything. You are not responsible for everything. And that again, you know, brings in this importance of having community and alliances. So because then you can do it together instead of doing it alone. So we have to stop. We are starting to leak people to other appointments. Yeah. So but I wanted to ask one last question of you as an ecological economist and as a human being facing a very uncertain future at this point in time that we are at, how should we all go out and work towards the good life in this uncertain future? Oh, I think to work for the good life is to work for a better world. So the two are not separate. And I think this is a question that is asked so much. Everyone asks this, what can I do, little me? And it comes back to this community thing. I think we really need to remember that to change anything, we need to work together, we need to become political or create organizations and NGOs, and it's really only social movements in one way or the other that changes anything. And it has to change seriously. It's not just a little bit of consuming organic bread instead of not, or which is very good, and we should do that as well, but we really need to be organized and yeah, and fight for it, basically. And I would say, yeah, absolutely. That's part of the good life. And I would say part of that is also attending enlightening seminars at Coconomics, being part of that community. Thank you both. Thank you to everyone who came. I hope you enjoyed yourselves, and I hope you're going to continue enjoying yourselves through the evening. Thank you. Thank you.